for innbygginga hit. Det setter jeg stor pris på. Jeg må si at jeg var veldig rask å svare ja til temaet, fordi at etter hvert så ble dette mer komplisert enn jeg trodde. For jeg måtte stille meg spørsmål om en virkelig kan tale om katolsk eller kristen diktekunst. Det ble et problem som ikke er så enkelt for meg å svare på. For diktet, det er jo noe prinsipielt annet enn en meningsytring, en propaganda, eller for den saks skyld apologetikk, i alle fall av mer dogmatisk karakter. Men derimot så er det jo slik at diktet ble til i poetens personligdom. Og i mitt tilfelle er det ikke forkynning av min tru, men et uttrykk for hvordan det fritt skapte diktet stiger fram, eller skal vi si ut ifra en personligdom som også er en katolsk kristen. Trua og praktiseringa av den er jo del av den, av det virkelige som poesien formidler. Og når det er sagt, så ser jeg jo, og jeg kjenner jo, at de store bibelske fortellingene er blitt en så integrert del av personligdommen min, mitt diktende jeg, at de følger meg i mine dikt, og ikke minst disse litt lengre dikta som kanskje handler om noe helt annet. Det kan handle om et par oppå Finnmarksvidda som plutselig spegler historien om Josef og Maria. Men jeg går på utgangspunktet for det hele, for mitt vedkommende. Jeg ble født ved havet. Min mor fødde meg i de store fiskerias tid. Båtene kom inn med lanterner gyngende i moreld om nettene. Bresteferdig av fisk kom de, som dunkende hjarto inn i mine drømmer. Far med sin steile skrift og sine utrekninger. Om kvelden gikk han ned lia mot kaia. Han kom opp fra sjøen med fisk i store bøtter, medan jeg sov under stjernene i mitt kvistrom ved havet. Da jeg vakna, ga mor meg å ete. Mjølk gav hun meg på honning. Hun kledde meg og lærte meg å takke. Kirkeveggene var brunnet ned, og tårnet raset sammen i krigens villskap. Men mor var hjemme, urokkelig. Det var bare et enkelt kapell da ved stranda. Men alt en trong fanns der som i Notre Dame de Paris. Og drivgarna falda seg ut som bøner i det mørke havsdjupet fra små dunkende skip. Mors hjerte, mors famn i dette lysende mjølkekvite huset. Og jeg leika meg med søstrene mine ved det endeløse havet til kvelden kom. Jeg tror på kirka. Hun er mor. Dette er fra credo-delen i diktsamlinga Missa. Og det landskapet jeg skildrer er min barndoms land i Molde, der jeg ble født året 1945. Jeg flytta rundt i verden, studerte teologi, hadde mange slags arbeid, titler og embete,
men jeg vende stadig at ende til barndomslandet i min poesi. For der, på et lite bruk i en li, i en knøttliten landsby i utkanten av et lite land, i en liten værstel, på en liten planet, i et lite solsystem, i det veldige kosmos, der finner jeg alt jeg trenger for min poesi. Ja, alt menneskelig er der. Dette er verdens sentrum. For her ble jeg født. Her åpenbærer stjernene seg for første gang om månen, og dagen kom med sol som sprengde seg fram for første gang her, for meg, for mine barneøyne. Dette var verden. Og dette er fremdeles verden i min poesi. Jeg trenger ikke mer. På denne scenen finnes fødsel og død. Her finnes det gjerrige og gjevende hjerter. Her finnes truskap og svik. Her finnes kjærleik og hat. Her snubler en, og her kan en reise seg godt. Her sår en, og her hauster en når frøet har gått sin omskapingsgang gjennom mørke, død og oppståe. Vet de noe om settepoteten, unge mann? Skal Edvard Munch ha svaret en journalist som spurte den gamle meister om hans kunst. Det er oppløsning og død, og det er forherliga oppstået. Her er vi kloke eller dumme, vi fødes med våre ulike skavanker. Her går de galne rundt. De som har tildelt et ekstra kromosom av skaperen er syngende til stades, og mors symaskin saumer sammen det som er rivna. Jeg liker å tenke slik, og det er mangt i det, for når en setter sammen de 14 diktsamlingene jeg har gitt ut, vil en finne at dette landskapet går igjen gjennom det hele. Det merkelige er at når jeg står i det framande, til dømes, når jeg leser dikt i Kina, Mongolia eller Makedonia, kjenner folk seg att i disse dikta fra en li over med en småby i det norske Hutiheito. For bonden, den vesle bonden, er jo den samme overalt. Han som sår og som høster, han som er født og vet han skal døy, han som har en mor og en far og en søster med Downs kanskje, eller med schizofreni, og kanskje en mor med Alzheimer. Men det er, som Rolf Jacobsen også skriver, den vesle bonden som kanskje skal redde oss. Diktet jeg siterte er altså fra Credo-delen i diktsamlingen Missa, som er bygd opp kring den katolske messa. Den er vel min tydeligaste, skal vi kalle det, katolske diktsamling på den måten. Men også katolsk i ordets egentlige forstand, universell eller allmenn. Selv om jeg formelt sett konverterte fra den lutherske kirka som de fleste i familien tilhører, ja, det er vel bare tremenningen min som sitter, fru Frøner og jeg som har konvertert i familien, er det ikke det? Jeg tror det. Men slik er det at selv om jeg konverterte, så kjennes det ikke for meg som om noe vesentlig har endret seg i min tro. Det er mer en utvikling fra da jeg som barn gikk gjennom snøen til Sankt Sunniva katolske kirke i Molde på julenatt for å oppleve den vidunderlige krybba med Jesus og den hellige familien. Og til jeg gjorde opp med meg selv som teologistudent at nei, noen prestutdanning var nok ikke dette for meg. Kjødet fortalte meg at katolsk prest kunne jeg heller ikke bli. Så det ble skrivinga og noe forsinket opptak i den fulle katolske fellesskapen. Det blir for vidløftig i et kosseri som dette å gjennomgå
alle diktsamlingene og likeens mitt parallelle liv i offentlig administrasjon som festivalsjef og som generalkonsul og jeg vet ikke hva. Jeg nøyer meg med at jeg debuterte med dikt i 1967, som før nevnt, altså før jeg var 22 år. Det var modernistiske dikt om en ung manns kjensler og freisnad på å orientere seg i livet. Ja, dette var jo på en tid da alle med vise sångaren skulle finne seg selv. Jeg ble regnet blant de solide poeter, men kanskje ikke oppsiktsvekkende. Men så skjedde det et ras. Det var kring 1990. Mor, som jeg var så inderlig knytt til, ble langsomt borte i Alzheimer-oppløsningen av hjernecellene. Den yngste dotter mi ble diagnostisert med schizofreni, og hodet hennes fylt av skremmende røyster og syner. Det var på den tid jeg konverterte. Jeg freiste å legge mitt liv og mine nærestes liv inn i den hellige messa. Men samstundes med det jeg kaller et ras i livet mitt, særlig dette at sykdommen herja i hodet til dotter mi, som i lange perioder er psykotisk, det skjedde det et ras i poesien min, som fra da av endret seg radikalt. Der jeg før hadde vært estet og varsamt vega ord mot ord, for å freiste dikta fram slikt som lå utanfor det dagklåre synet, ble jeg nå rått realistisk i skildringa av liv. Det var mitt liv jeg måtte legge fram. Ja, som et poetisk skriftemål der alt måtte med. Ja, for å sitere en kjent britisk poet og kritiker, Kenneth Steven, som i et Oxford universitetstidsskrift skrev om dikta som da kom i engelsk omsetning. Dikta hans har gjennomgått en djupt gripende endring. De tidligste arbeida er konservative og tonen høg. I de to siste samlingene er den besk og hard for å kunne røyve ved det råe og smertefulle i menneskelig liding. Ødegård er svært merksom på det hellige, men han oppsøker de mørkeste og ofte de mest sjokkerende utkantene i sitt kall til å innvie disse stedene. Han går til selve kjernen av den kristne trua for å fullføre den gjerninga ved å feire den Kristus som kom til de fortapte, de nedbrutne og forlatte. Det er store ord, men Oxford-mannen har rett i at fokus fra nå av, og samstundes med min konvertering, ble rettet nettopp mot de minste iblant oss, de utstøtte, de fattige i ånden, de syke, de vindskeive, de forfølgte, de mishandlet, de sultne. Og dette lærte jeg av dotter min, ja velsignet være henne, som nett nå i dag sitter i et isolat, medan de opprørende, stygge røystene gjaller i hodet hennes, og der det ikke er spegler av de hun ser et forvridd skremmebilde i speglene. I 1991, samme året, som jeg ble teken inn i kyrkja, kom samlinga Kinomaskinist. I 1994 samlinga Buktale, og i 1999 den før omtala Missa. Disse samlingene utgjør en slags trilogi og en portal inn i det nye poetiske livet. Det er mørkt, og det er vondt. Og jeg begynner med mørke kroker i mitt eget liv.
Men det finns alltid kinomaskinist en streng som jeg har finstemt i de aller nyeste diktsamlingene mine om alderdom og kjærleik. Kjærleiken mellom oss gamle ektepar som vet at vi vandrer mot vår grav, men som leier hverandre og erfarer at plommene er søtast om høsten. Ja, her, nå bygser det mange år fram i tid, helt til i fjor, da jeg gav ut en diktsamling med diktet Gammalt ektepar på tur, og vi må få det inn nå. Vi gamle ektepare går på tur, jeg med staven, ja. Du sier kjenn hvor sola varmer, Knut. Det er jo sommer framleis. Så hvor gult de lyser smørblomene i grøfta der. Og så kommer vi til en forlaten leikeplass. Og du vart omskapt til ei småjente, du. Og sett deg i ei gynge, og du gynger opp mot himmelen og ned mot det bottenløse og opp igjen i himmelen og ned og opp ned, opp, ned. Men da stilner den gynga sakte. Du slår ikke lenger til med føtene ut, men let det roa seg ned, og du begynner skjelva. Vi setter oss, sier jeg, litt på benken her, vi to. Det svimler for meg, sier du. Jeg tåler ikke dette lenger. Kom, sier jeg, og tek deg, vesle jentungen, i handa. Stør meg med staven i den andre. Og litt skjevt kommer vi heim den søndagen fra tur vi. Du og jeg. Og sakte stryker jeg deg over håret, som for litt siden fauk gjennom universet. Du som for litt siden var en liten jente i ei gynge. Men nå vender jeg tilbake til 90-tallet. I de to første samlingene i dette tiåret, 90-tallet, i 90-tallsdiktinga mi, legger jeg fram et barndomskompleks som noen oppfatter som skammelig, men som mer var dette, at vi ikke kunne snakke noe om det. Det var en lammende tongen, og det var nok det at det var for sterke opplevelser som far hadde hatt. Han ble utdannet politi i 1941, og arbeidet her i Oslo som politi høsten 1942, da skipet Donau ble lastet med norske jøder. Far var ikke nazist, men politiets rolle er kjent. Og dette var nok for sterkt til å kunne tales om. Det kunne ikke nevnes, og politiuniformen som ikke må hentes ut av skapet er et bilete som jeg vender stadig attende til i dikta. Far var en bondegutt som fikk utdanning i en vond tid og kommandert til en gjerning som offentlig tjenestemann. Jeg kan ikke se at han gjorde noe galt bortsett fra å være lydig i sin tjeneste. Men jeg opplevde at ved å skrive disse dikta, så fikk jeg gjort en innsats for de som virkelig var utstøtte. Og mange av de tok sine liv, blant de en av mine aller beste venner. Og nå tenker jeg på krigsbånda. Mange av de har takket meg for å sette ord på et tabuområde. Og ja, og det er jo dette jeg ønsker. Å få være ei røyst for de lidende som ikke vært høyrde. Det er et annet stort tema også som jeg introduserte med den andre 90-talsboka, Buktale. Det er stoffmisbruk, det er seksuelle overgrep mot de minste og psykisk sykdom. Alt bygd på røynsler fra mine næreste og skrivne fram på svært direkte vis.
Det er som sagt rått, det er rett på, og uten poetiske omskrivinger. Men det mildere innslaget er som nevnt dette med aldringa, og der jeg jo opplever vemodet. Men som jeg sier, jeg kan ikke akseptere at kjærligheten er mindre søt jo eldre en blir. Dette var noe til dikt, sa Haldis moren Vesaas til meg da vi las opp sammen en gang tidlig på 90-tallet. Og jeg letter på stemningen at nå ved å lese dette diktet, som altså blir et mer og mer sentralt tema innover i vårt eget tusenår. Det heter Alt dette. Når vi har vært gamle, du, og kråkene kommer for å ta oss, kra, kra, og så borte i et vengeslag mot lufta, hvar er vår kjærlek da? Hvar er da denne munnen som sier noe om en sprukken kaffetrakta rust på bilen, hjertesjekk, ei plombe som er ramla ut, telefonrekninga, eller romantisk om månen gul og rognetre som blømer, og som bortforklarer alle hvite løgner, svik, og det han ikke makter sia om barnet vi ikke fikk, og som smelter sammen med din i kyss. Eller disse øyne som stirrer på den grønne dataskjermen dag ut, dag inn, og som ser på deg når du kler av deg mot kvelden. Du sløkker blygt og står som silhuett med mogne bryst og lår mot lyset som siv tynt inn vindauga fra det koboltblåe Islands havet. Eller disse hendene som skriver og skriver. Sett snøskuffene på plass og stryk deg over lemmene til du brinner og vil ha meg som stangende kraft mot demninger. Og jeg brest fossende inn i deg, inn i de bortopererte livmor her i Reykjavik. Hvar er alt dette som vi kaller vår kjærleik når kråkene kommer? For det tek oss ikke sammen. En av oss ligger først der ute på det snøskittne jordet ved havet, gult fjordårsgras, råten vårsnø. Når de svarte kråkene kommer og pikker i munnen, i øynene, i hendene og kjønnet, den av oss som da er att innanfor vindauga, kjære, som vaknar om morgnane og gjer alt det vi er fortrulege med, hentar inn morgenbladet som sit i postsprekken, som åpner kranar og ser seg i spegelen, ser den av oss da noe meir enn sitt eige anlet der? Vil da det andre anletet lyse gjennom anletet i spegelen, slik forlatte hus står og lyser ved havet? Det er, som jeg nevnte, dotter mi å takke at jeg ikke var tvinget til å se menneskeverdet og likeverdet, ikke bare i henne som er av mitt eget kjøtt og blod, men jo alle de som er i utkantene av det vellykka idealet og forakten for og bortsorteringa av de fysisk og åndelig sett minste, ja, dette som mer og mer preger vår tid og vår sivilisasjon. I missa vender jeg meg til Gud. Et mørke omslutter henne i isolatet. Høyr mine bøner, Herre, du skaperen av galakser, ikke bare solskaper, men også den tunge månens, den som skyver vattnet ut av breddene i min dotters hoved. Du Abrahams, Isaks og Jakobs Gud,
du og de sinnslidendes Gud. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Men i gloria delen ber jeg òg om fred, fred for det fosteret som begynner å vekse i Lisbeths livmor i natt. Fred, fred for henne som blir enslig mor. Fred, fred for fosteret som veks, den minste blant oss, Herre. Guds navn er miskunn, sier pave Frans. Min gjerning innbyder meg er å få andre til å se både henne som er enslig, som skal bli enslig mor, og det nye livet som ble til ved unnfanginga da egget begynte å dele seg. Og se de som ble fødde med et kromosom for mye, at de òg er skapte i Guds bilde. I et langt dikt i ei samling mange år etter at jeg med missa hadde plassert meg i den katolske heimen, skrev jeg et langt evangelieinspirert dikt, der det barnet som ble født på julenatt, har Downs syndrom. Diktet heter Tranene drog forbi, og skildrer ikke Josef med den høggravide Maria på vei til Betlehem, men skoltesamiske Marja og Johannes på Finnmarksvidda som vandrer den lange vegen til Trondheim, dit han er innkallet. Hun er gravid og føder sitt barn, som får navnet Jofsud, utenfor Nidarosdomen julenatt. Diktet, som er nesten like langt som en heldiktsamling, det ender oppe på Vidat i april. Barnet vogger i ei gynge mellom himmel og jord. En morgen vart himmelen fylt av venger. Tranene kjem. Det er Jovsut som ser. Han som skal arve jorda der lengst ute på vidda. Det er hans klåre mongoloide augo som ser tranene sigre fram gjennom himmelrommet som en lysande vind over disse ytste flak av moll og skrale menneskehus før det endeløse tek over. I den hittil siste diktsamlinga, hva heter Tida er inne, som kom i fjor, er jeg i to dikt tett innpå to av vår tids mest påtrengende problemstillinger. Flyktningestrømmen og trugsmålet om skaperverkets undergang i klimakatastrofe. Det siste, som er lagt til en nær framtid, heter Duskregn hos ser og drøymer, og har gjenklang både fra Bibel og førkristen dikting, nemlig fra Åpenbæringsboka og fra Vålesbå i Edda-dikta, som jeg som nevnt har brukt mange år på å gjendikte i sin helskap til norsk i fire band. Ja, ja. Det kan vel godt være at jeg etter hvert er kommet til at Vålesbå har en sterk kristen påvirkning. Men det skal jeg ikke gå nærmere inn. Det må være et annet foredrag og en annen diskusjon. I alle fall så jeg må heller hoppe litt videre på det andre diktet som har spesiell tilknytning til våre dagers diskusjon. Det er altså flyktningekatastrofen, og det heter Skuggar,
og er vel nærast opp til det som kan kalles et politisk dikt fra min side. Også vet jeg her tilegnede Sylvi Listhaug, ikke fordi jeg tviler på henne gode vilje, men fordi jeg vil få henne til å se den lidende, den voldtekne mora som flykter fra Aleppos krig, overgrep og hunger, med det nyfødde barnet sitt, og drukner med barnet i havet på vei til Europa. Og så her legger jeg meg, som det hører inn i den bibelske fortellingen om flykten til Egypt, og jeg gir denne anonyme kvinna navnet Mariam, som er det arabiske for Maria. Mitt prosjekt er, om jeg så kan si det, altså en synliggjæring. Som jeg nevnte i intervjuet, så opererer jeg som billedkunstner med ord og fortellinger i dikt. Jeg vil få leseren til å se sin neste. Pave Frans sier at vi er kallet til å tjene den krossfeste Jesus i hvert menneske som lever i utkanten av samfunnet. Vi er kallet til å røyve ved Jesu lekam i den som er utstøtt, svolten, tørst, naken, i fengsel, syk, arbeidsløs, forfølgt, på flukt. Der finner vi vår Gud. Der røyver vi ved Herren. Blant disse minste er også det ufødte barnet og den skrøpelige gamle. Og det er det demente. Vi skal tjene den krossfeste Jesus også i deg. Jeg vil avslutte med et dikt om min mor i sin demens på sykehjemmet. Og da leser jeg igjen fra Gloria-delen i Missa. Og fred for min gamle mor, 89 år, på sykehjemmen. Domine fili unigenite Jesu Christe, Domine Deus agnus Dei, filius patris, pitolis peccata mundi, suscipe decre deprecationem nostram, miskundeg over mor. Det flimrar i henne demente hjerne. I min barndom, Gud, då var det tordensomrar som la mørker over Moldeby og lyn som rasa i sikksakk over kvitveismarkene og stubregn. Eg grei, hokkor med kvar blåbærtuve herre, men ingen tala om fattigdom. Sjølv om nåla i mors veldige symaskin singer, fauk knittrande opp og ned imellom himmel og jord, og lappa hål i buksekneene mine, sydde om kjoler og skjørt åt søstrene mine. For det var ikke så farlig i min barndom. I mors hus fanst brødskiver nok og sirup. Og ei hand som strøk meg så uendelig varsamt over håret før jeg sovna under lyn eller stjerner eller regn eller måne etter kveldsbøna, nu lukker seg mitt øye. Hukser du, sier jeg til mor, i 52. I 1952, da var det snø den vinteren, 2 meter minst. Du fulgte meg til skolen. Jeg var jo så liten at bare den blå strikkalua mi var synlig over snøen. Men handa di helt. Du måka meg gjennom snøfonnene i januar, enda søster mi i magen din skulle fødast snart. Men hun huksa ikke. Ligg under den hvite dyna, som i fonner av snø,
og handa hennar famlar under hodeputa etter noe hun har glemt. Huksar ikke. Hun ser på meg som sitter ved senga hennar på sykeheimen. Det glider en skugge over åndelighetet hennar som av en stor fuglevenge. Ikke naken, ikke kledd, ikke sjuk og ikke frisk. Ligg under den hvite dyna, ei snøfonn. Handa di også som fugl nå. Har du flåget alt bort ifra dette? Denne kroppen du kjenner på under dyna, er den din? Pakka inn med spedbarnsbleier, gummiteppe under lakene. Du spør om mor er kommet inn fra fjøset med nysylt nå. Jeg får meg ikke til å svare at bestemor har leget under tuve og kross på Molde kirkegård siden 1952. Jeg kommer kvitveis som jeg plukka til deg, sier jeg. Da glider en skugge over åndelighetet hennar att. En stor fuglevenge røyver ved henne. Hun sier, «Dei skal jeg ta med heim til mor og far. Det mørknar snart. Jeg må gå heim. Du er en snill mann. Du må helsa dine foreldre.» Hun famler under dyna og kjenner en framand kropp der. Pløsent skinn og kjøtt. Rullestoler ruller og brett blir trilla framfor augo hennar som ser mot døråpningen. Hun vil gå heim til mor og far og si vesle søster og de store brødene sine i det hvite huset med morelletrealeen og med den grønne granhekken oppi lia over fjellet og den blå, blå fjorden. Huksar ikke at de alle for lengst er borte. Huksar ikke at hun er voksen jente. At hun gifte seg i 43, han var i uniform, det er en krig hun har glemt. Huksar ikke at denne kroppen fødde tre barn i 44, 45 og 52. At mannen hennar kledde uniformen av i 45 og vart en kontorist med mange hobbyer. En mann som gikk om morgnene og kom til middag. Brett med mat og piller rullar fram mot senga hennar nå. Hun skyller ned. Så får hun sove, sier pleierska i kvitt sterilt. Ei ung jente. Jeg tek mors hand i mi. Du som ledde meg gjennom snøvintrene. Jeg kan ikke leie deg gjennom denne snøfonna her. Vi ser ikke hverandre lenger. Det er et flimmer mellom oss. En skjerm som syner utydelige bilete. Uskjønlige ord sende ut ifra en feilinnstilt stasjon. Og du har alt lagt ut på flåg. Over det hvite huset med morellealeen og den grønne hekken. Over fjella og den blå, blå fjorden blir du langsamt borte. Qui sedes ad extram patris miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus altissimus, Jesu Christe, cum Santo Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Herre, jeg hjertet.